du har lyst til å lære litt om Progressor sitt coatingsystem, så må du følge med litt nå. Skal jeg fortelle dere litt om det. Det vi kan starte med først, er jo egentlig den forurensningen som bilene våre blir utsatt for. Det er jo en ganske riff behandling de får ut på veien i dag. Så det som er greia med vinteren spesielt som vi møter nå, det er at det er mye salting. Og så for sammenlignet så er det jo i sjøen så er det jo ca. 3% saltoppløsning, mens den salte de har på veien om vinteren er 23%, så det er utrolig sterkt. Og ikke nok med det, men de putter noe som heter jernsianid 535 inni saltet, og det er for å unngå klumping og en bedre binding på veien. Det gjør at det binder seg bedre på karosseriet på bilen din, som igjen er skadelig for lakken og lakkoverflata og generelt alle ting på bilen. Men hvis du legger en coating, så vil du legge en barriere oppå klarlakken din, så det blir nesten som et ekstra lag med klarlakk. Og det er det jeg skal fortelle dere litt om akkurat nå. Det som er at vi i Progressor har jo litt forskjellige system med koffertene her, og system som vi har til å legge på lakken med noen. Det er tolags, trelags og firelags system på lakken. Grunnen til at vi legger coating er for at det blir selvfølgelig en mye blankere bil. Den blir lettere å holde ren, og det blir en bedre andrehåndsverdi på bilen. For å fortelle dere litt om coatinga, så er coatingene i Progressor 100% uorganiske produkter. Det finnes ingen kjemikalier i dem. I tillegg så består det av det som heter nanopartikler. En nanopartikkel kan jo betegnes når den er fra det jeg kaller fra 1 til 100, altså 1 til 100 milliardels meter stor. Hvis den kommer innenfor den skalaen, så er det en nanopartikkel. Produktene her er jo for eksempel 3D-coatinga, den ligger på ca. 7 nanometer. 3X-systemet ligger fra 7 til 14 nanometer, og SI4-en ligger fra 7 til 22 nanometer. Det er forskjellige lag i koffertene her som har en binding til hverandre. Når du kommer under 46 nanometer, så kan det også brukes på nylakkerte overflater, som da kan håndteres først, ikke sant, og så kan du legge coating på det. Vi leverer til mye lakringsverksted og bilfirma i dag som bruker dette på nylakkerte overflater, og vi har levert det systemet her i snart 8 år, og i tillegg så har vi absolutt ingen problemstillinger rundt det. For å fortelle litt om 3D-en, så er det jo et tolagssystem. Det er den enkleste coatingen å legge. Den har en ståtid eller holdbarhet på ca. 24 000 km. Og i tillegg så ca. 24 måneder holdbarhet på 3D-en. Det er den som har de minste partiklene i seg, og den er den som synker lengst ned i lakken og binder seg der da. Så det er 3D. Så har du noe som heter 3X. Da har vi et trelagssystem som gjør at du får inn en ekstra barriere på lakken, altså du beskytter inna bedre. Den har en ståtid på 48 000 km eller 48 måneder. Og den siste, det er det som heter SI4. Den har et firelagssystem som har da en holdbarhet på 70 000 km eller 70 måneder. Så coatinga fungerer jo som en armering på lakken for at det blir lettere å holde rent. Det beskytter mye mer mot salt, eller resistent mot salt, det er resistent mot kjemikalier. Det eneste som kan slite ned er jo den mekaniske touchen jeg får over tid. Så beskytt lakken din med coating. Voks, det er jo kjempebra om du legger på det eller syntetisk forsegler, men om vinteren så holder det veldig kort på grunn av at bilen blir så utsatt for såpass kraftige forurensninger med saltet og kjemikalier da. Og du må uansett om du har coating eller voks for den gjelder, så du må bruke kjemikalier, altså petrokjemi og alkalisk såpe må brukes på bilen for å få av
forurensningen på lakken. Vi kan jo nevne litt om for eksempel bitumen, altså det som er bindemidlet til stein i asfalten. Det er jo sånn at veien nå stort sett bløt hele året, og det løsner bitumen og limer seg på karosseriet. Bitumen kan jo bestå av noe som heter for PMB. Det er polymermodifisert bitumen, og det er jo litt som plastikk i da, så da limer det seg veldig godt fast. For å få av det så må du da bruke petrokjemi og alkaliske såper og eventuelt piggstøvfjerner for brennselpartikler som er brent fast i lakken og i biten der. Hvis du har da lagt en coating, så er den resistent mot de kjemikaliene, men du må bruke dem for å få inn bilen likevel, men bilen vil holde seg mye blankere og mye bedre når du har lagt en coating på den. Så håper jeg at dette var litt interessant for dere også, og hvis du skal bruke de produktene her, så må du da sertifiseres av Progliser Concept, som kommer ut til dere, eller vi kan jo ha sertifiseringer i vårt eget studio her. Det går også fint. Så hvis dere synes det er interessant, så kan dere ta kontakt med oss.